Ja, noen spør hvor det litt eiendommelige navnet banken har, Kultura Bank. Det må jo bety at det har noe med kulturlivet å gjøre. Dessuten så ser det litt latinsk ut og italiensk kanskje. Ordet stammer ifra kultura, eller kultur stammer ifra jordbruk i romertiden og Hellas. Det betyr å kultivere, og den gang så tenkte man da på jordbruk, kultivere jorden. Men hele den europeiske kultur har jo vært en slags kultiveringsprosess, ikke bare av jord, men av menneskenes sjeleliv, og hele kristendommen kom inn, og andre elementer. Slik at kultivering har vært kanskje et stikkord for hele den europeiske utviklingen. Og i vår tid så dreier det seg mye om økonomi, og ikke minst om pengenes betydning, pengenes vesen, pengenes rolle i samfunnet. Og da vi lette efter navn, så kom vi frem til at kanskje skulle vi knytte ordet kultivering til penger. Det betyr at vi har et nytt syn på økonomi og penger, og vi forsøker å kultivere dette. Ja, kanskje legge grunnlaget, eller kimen, for å uttrykke oss litt beskjedent, for en ny bankkultur. Så det er litt av bakgrunnen for at vi valgte å snakke om Kultura, Sparebank, Kultura Bank. Jeg kan jo føye til at vi var først ute. Vi registrerte varemerket Kultura på en rekke områder som hadde med konsulentvirksomhet, administrasjon, forretningsvirksomhet, men vi tenkte ikke på å registrere det for næringsmidler eller melkeprodukter. Og så kom altså Kultura Melk ifra meieriene. Men jeg ser ikke at det har hatt noen negativ betydning for Kultura.